Osterholt, hva finnes igjen av den gamle kulturen på Finnskogen i dag? Ja, det er forskjellige ting. Mye har nok gått tapt, men mye er at, og især er det at mange finske navn på tjern og sjøer og galer og bekker og skoger og myr. Det er navn som Jensila og Antila og Nottila, og det er Heina Harjoså og Rimså og Metsiga Meg og Ganiki og så videre, det uendelige. Hva er det som har interessert deg sterkest i Finnskogens historie? Det er så mye som interesserer, det er så mye som griper og så mye som forskrekker en og betar en. Men det som jeg mest har festet med meg, får jeg si, det er måten som finna ble utnyttet og brukt på. De ble brukt. Og så senere, når skoga kom på private hender, så var jo det rene slaveri finna kom oppi her. Litt fikk lov å brenne bråte lenger, og så atpåla ut hogge tømmer i skoga. Du har skildret Finnskogen i vers og i prosa. Når vi ber deg lese et av dine Finnskogdikt, hvilket vil du velge da? Ja, jeg tror jeg vil ta et som heter Attgangerer på en utlagt plass. Det ser ut som det skal bli mer og mer aktuelt.